Vi har laget liggeunderlag, og her har jeg vår 3-sesongsmodell som heter Challenger. Det et liggeunderlag som meget godt egnet til bruk sommer, høst og vår, og ned mot 0 grader. Det har en R-verdi på rett i overkant av 3. Det vil si at den isolerer ganske godt ned mot 0. Materialet litt kraftigere i Challenger-modellen. Dette regner vi med at vil bli brukt kanskje litt mer utenfor telt. Og da trenger du et litt mer rivesterkt materiale som tåler litt mer i forhold til punkteringer. Foruten det så følger dette Challenger-underlaget de samme målene og prinsippene som våre andre liggeunderlag. Liggeunderlagene må jo fylles med stillestående luft for at de skal isolere godt. For å få til det så bruker vi en tynn aluminiumsfilm inni liggeunderlagene. Aluminiumsfilmen ligger i hele underlagets lengde og bredde, og gjør at vi får mer luft som kan låses til overflaten. Og de ligger også i flere lag, sånn at du ikke får luftsirkulasjon som kan være med på å kjøle ned. Materialene vi har brukt en resirkulert polyester. Den har god friksjon, sånn at soveposen ikke glir, og det ikke glir så mye mot et glatt teltbunn. Konstruksjonen vi har valgt på alle 3 liggeunderlagene en type vaffelkonstruksjon, hvor du har punktlimt bunn og topp mot hverandre. Disse punktene går også diagonalt, sånn at du aldri har noen kuldebroer. I tillegg så ytterkantene på langsidene litt høyere, sånn at du har litt grann motstand når du snur deg rundt på liggeunderlaget, og ikke så lett glepper av liggeunderlaget. Alle liggeunderlagene har også de samme målene. Tykkelsen, der havner vi etter masse om og men og frem og tilbake og masse testing på 7 cm. 7 cm et godt kompromiss mellom et behagelig og mykt godt liggeunderlag å ligge på, og minimalt med luftsirkulasjon og nedkjøling. Bredden på liggeunderlagene 55 cm. Det litt bredere enn normalt, og litt smalere enn et ekstra bredt liggeunderlag. Lengden 1,80. Ytterdelen av en sovepose mellom 2 meter og 2,10. Vi kunne ikke lage et liggeunderlag som var 2,10 langt. Det ville bli for tungt og pakke for stort. Og så, når man trenger et langt liggeunderlag, så utviklet vi en pute som kan festes i forlengelsen av liggeunderlaget. Og da pute og liggeunderlag 2,10 meter langt. I tillegg så kan også liggeunderlagene kobles sammen. Det festepunkter, 3 festepunkter på hver side. Sånn. Her liggeunderlagene koblet sammen, og sklir ikke fra hverandre. Trekket til liggeunderlaget, når det pakket, så det så stort. Det ca. 25 cm langt, og en hyggelig diameter. Her får du pakket liggeunderlaget ganske lett nedi. Puta kommer i en pakkpose som så stor. Det passer nesten inn i hånda mi. Puta kan også pakkes inn i trekket til liggeunderlaget når du har begge deler. Liggeunderlagtrekket også pumpebag, så her har du en ventil som kan kobles på ventilen på liggeunderlaget og bruke den til å blåse opp liggeunderlaget. Så har vi ventilen her sånn. Da lukker vi den røde delen av ventilen, setter den inn i liggeunderlaget. Sånn. Nå har vi en enveisventil, så nå kan vi blåse luft inn, men det går ikke noe luft ut. Og så har vi pakkpose, pumpebag, har ventil her i bånn. Tar vi opp den, og så klemmes den ventilen på plass. Der hører et godt klikk. Og så kommer det morsomme, for da pumpebagen sånn at den ekstra lang. Og da kan vi bare gå litt tilbake, og så litt luft inn, der.
Sånn, cirka 7 pump, så har du fylt liggeunderlaget. Og så hold på den røde delen av ventilen, sånn at du ikke drar med deg den ut. Og så napper du bare ut pumpebagen. Og så kan du tette igjen. Da er du klar. Pumpebagen har, i tillegg til at den er ekstra lang, så har den også en liten lomme øverst oppe her til lappesaker. Der følger det med et lite sett med lappesaker. Ja, da skal jeg vise hvor enkelt det er å pakke sammen liggeunderlaget. Ventilen her oppe har 2 deler. Tar tak i den nederste som er rød-oransje. Åpner den, da går all lufta ut. Og så, ikke noe bretting, ingenting. Man begynner bare å rulle. Sånn. Jeg bruker bare å brette den i 2 på den måten her. Så tar jeg trekket og putter den nedi her. Og dette er det mest funksjonelle måten å gjøre det på når du er på tur. Da har du pakket liggeunderlaget og har det enkelt og greit. Du slipper å brette flere ganger. Det er rått.